Daniel Haddal her. Og i dag skal jeg dele om mitt møte med Den hellige ånd. Hvordan jeg personlig møtte Den hellige ånd, og hvordan det forandret hele mitt liv. Jeg skal ta dere til etter at jeg ble frelst, og etter at jeg møtte Jesus. Hvordan jeg ble frelst, det er et kapittel i seg selv, og det er utrolig fantastisk det. Men etter at jeg var blitt frelst, så hadde jeg en lengsel i meg. Jeg drev å lese Bibelen 4 timer dagen. Og nå er vi tilbake i 2004, sommeren 2004. Jeg er så gira på Gud. Jeg leser Bibelen 4 timer dagen, jeg søker han, og jeg finner ut nye ting om Gud hver dag. Og så ser jeg at det står om Den hellige ånd i skriften. At Den hellige ånd gir kraft, at Den hellige ånd gir styrke. Og jeg ble veldig tent på det med Den hellige ånd. Jeg tenkte på hvordan kan jeg få lov å erfare Den hellige ånd? Jeg hadde også lyst på tungetale, jeg kunne ikke ha tungetale, jeg hadde lyst til å profetere, jeg hadde lyst til å helbrede syke, jeg hadde lyst til å fungere i alle de gavene her, og jeg visste ikke hvordan jeg skulle gjøre det. Jeg hadde ikke peiling egentlig. Jeg var veldig ny på veien og hadde ingen til å vise meg det, så å si. Men Den hellige ånd var med meg, Jesus var med meg i hverdagen, og jeg hadde veldig gode ressurser. Jeg drev selv og leste i boka til Sv. Magne Pedersen, Slik ble du frelst og bevart i troa. Og det var en veldig fin bok, og det bare gjorde meg enda mer sulten på Guds kraft når jeg kunne lese om hvordan han hadde blitt fylt med en hellig ånd gjennom håndspåleggelse. Og så hadde jeg også søkt på internett. Jeg hadde gått ut på Google og skrevet en Holy Spirit, og da hadde blant annet Benny Hinn dukket opp, og flere forkynnere som Bill Johnson og Patricia King. Og jeg begynte å se på det her og ta det til meg, og David Hogan. Og jeg begynte å innse at det her er det vanlige livet jeg opererer i Guds kraft. Gud er til stede i dag, og jeg kan erfare han. Det jeg tenkte først, det var at Den hellige ånds utgivelse var begrenset til enkelte få personer som var i tjeneste, sånn som Sv. Magne Pedersen. Jeg tenkte at det var for sånn det ikke var til meg personlig. For jeg hadde tidligere vært i kirka, jeg hadde vært i forskjellige plasser, og jeg hadde ikke sett noen demonstrasjon av Guds kraft. Jeg hadde ikke sett folk bli helbredet. Jeg hadde ikke hørt tungetale. Jeg var veldig nysgjerrig på de tingene her. Og så finner jeg ut at det her gjelder meg, det her er for i dag, det her er noe Gud har lyst til å gjøre. Og så vekte opp en veldig lengsel i meg. Så her er jeg, en gutt på 17 år, og bare har en ekstrem lengsel etter Gud, og bare lengt sånn etter han. Og bare kjenner bare at jeg har så lyst til å møte han. Jeg har erfart han, jeg har blitt frelst. Og så er det sånn at den sommeren der begynner jeg å lese i Bibelen. Jeg begynner å lese om Den hellige ånd. Jeg går inn og merker alle bibelversene om Den hellige ånd. Og jeg leser boka til blant annet Benny Hinn, Velkommen hellige ånd, og God morgen hellige ånd. Og de bøkene her leser jeg også i løpet av den tiden her. Men det var etter jeg hadde møtt Den hellige ånd sterkt. Og jeg bare kjente hjertet mitt bare banka etter mer enn Hellig Ånd. Så det jeg fant ut, det var jo det i min tro da, at hvis noen har Den Hellige Ånd å operere, så kan de legge hendene på meg. Så tenkte jeg med meg selv, jeg er jo Mo i Rana denne gangen her, så tenkte jeg, hvem her er det som kan komme og legge hendene på meg? Jeg kjenner ingen som har Den Hellige Ånd og som taler i tunge. Her har jeg vært frelst i bare, så å si, et halvt år eller noe. Jeg har veldig lite kjennskap til det. Men jeg har den lengselen i meg, og jeg kjenner meg at det brenner i meg. Og så leste jeg også i Markus evangeliet kapittel 16. Det ble mitt favorittvers, og her stod det. Og disse tegn skal følge dem som tror. I mitt navn skal de drive ut demoner, de skal tale med nye tunger. Og de skal ta opp slanger, og hvis de drikker noe dødelig, skal det slett ikke skade dem. De skal legge hendene på syke, og de skal bli friske. Så det her leste jeg. Og jeg leste at det stod at de som tror på Jesus skal tale i tunge. De som tror på Jesus skal kaste ut demoner. Hvis du tror på Jesus, skal jeg hendene på syke, og de skal bli friske. Det er et løfte her. Og så ville jeg komme det. Og så leste jeg om det med dåp i Den hellige ånd. Jeg forstod at det var en slags dåp der, og jeg måtte bli fylt med kraft. Så her er jeg. Og så skjer det sånn at i januar 2005, mens jeg går på videregående skole, jeg går elektro, VG2 da. Og så har jeg en god venninne av meg, som heter Tony, som sier til meg, Daniel, har du lyst til å komme med meg på Impuls i Trondheim, som IMI kirka skal ha? Og jeg tenkte med meg selv, Impuls? Jeg er ikke peiling på hva Impuls er. Jeg vet ikke så mye om det her. Hun fortalte meg at det er en bra konferanse, hun fortalte meg at det er ungdom som tror på Jesus. Og jeg begynner å bli litt keen på det. Så jeg går opp med å ringe et telefonnummer. Jeg går inn på nettsiden deres, går inn på en salig menighet i Trondheim, og så ringer jeg og så sier jeg, hei, mitt navn er Daniel. Jeg bare lurte på om dere har Den hellige ånd, og jeg lurte på om dere taler i tunge. Det var litt sånn spesielt å ringe og spørre om det. Så gjør jeg det. Og så får jeg tilbake melding av damer på telefonen som sier til meg, vi har et team som kommer fra England og USA, og de taler i tunge, og de profeterer, og de har det. Så sier jeg, sweet. Og så bestilte jeg billett. BM, 8 timer, 7-8 timer fra Mo i Rana til Trondheim med tog. Og så drar jeg ned dit.
februar, jeg husker til og med datoen, tror jeg var 4.5. februar 2005. Drar litt sammen med venninna mi, Toyni, og jeg har skrevet ned løftene, har skrevet ned de her. Jeg har med meg en kopi av data, skrevne løfter om bibelvers om den hellige ånd. For jeg bare lengt sånn etter å møte den hellige ånd, jeg lengt sånn på innsiden etter å møte den hellige ånd. Jeg har så lyst til det. Til og med den jula før 2005, jul 2004 til 2005, så spør mammaen min meg, Daniel, hva ønsker du julegave? Så sier jeg til henne, mamma, jeg ønsker tungetale. Jeg har lyst til å helbrede syke. Jeg har lyst på profetisk gave. Det var det jeg sa til mammaen min. Helt sykt, eller hva? Ja. Helt sånn absurd nesten. Hvem er det som vil ha det? Men jeg hadde bare sånn lengsel i meg. Det var liksom det jeg ville ha. Jeg bare hadde så lyst på det. Og jeg så på nettet om folk som opererte, og jeg bare lengta sånn etter det. Så det som skjedde var følgende på impuls der. Så var jeg med på møtet, jeg møtte flere folk fra frikirka, jeg var med på seminarer om å høre Guds stemme, jeg var med på seminar blant annet om den hellige ånd, og på det seminaret om den hellige ånd, så var jeg sammen med noen gutter der, så sto vi og inviterte den hellige ånd, og jeg prøvde, jeg satt meg ned på kne for å bli fylt med den hellige ånd, jeg hoppet opp, jeg gikk i hjørnet for å bli fylt med den hellige ånd, jeg prøvde alt mulig for å bli fylt med den hellige ånd, for han seminarholderen, han bare inviterte den hellige ånd til å komme. Og så stod vi og holdt ut hendene sånn, og så holdt vi hendene over uten å være borte. Og så ba vi Hellige Ånd, kom, kom. Og plutselig kjente jeg begynte å prikke litt i handen min. Jeg kjente litt varme som kom. Og så fikk jeg noen få ord. Sja, ka, ka, la, sa. Så tenkte jeg, det var merkelig. Jeg vet ikke, det her er ikke helt det. Jeg vil ha mer! Og så fikk jeg ikke helt det jeg hadde kommet for da. Men de delte om den Hellige Ånd, og jeg måtte ikke gi opp. Jeg prøvde å gjenta seminarholderen, og han talte i tunge. Og shalabarabara, shikarababa, alt mulig. Jeg bare prøvde å gjenta det. Og jeg bare kjente i hjertet mitt at det her lengte etter, det her har jeg lyst på, jeg brenner etter det her. Og så akkurat den helgen der på impuls, så fikk ikke jeg akkurat det jeg kom for helt. Men så var det sånn lederdager de hadde der, som impuls hadde, i min kirka. Jeg er helt ny til det gamet her, jeg har ikke peiling på noen ting. Så kommer jeg dit, og så har de for ledere, så jeg meldte meg jo på det også. Og var der, og på kvelden der, en kveld, så var det et møte på kveldstid. Og det husker jeg, inne i Salem menighet i Trondheim, nede i kjelleren der, helt innerst i hjørnet til venstre, det går jeg dit. Og så plutselig jeg går ned trappa i Salem menighet i Trondheim, så kan jeg kjenne et nærvær, jeg kjenner varme i hendene mine, jeg kjenner en atmosfæreskifte. Og så kan jeg plutselig føle at den hellige ånd er over den personen, oi, den hellige ånd er over denne personen, oi, den hellige ånd er her. Jeg kunne føle de tingene her, og det var helt spesielt. Det hadde jeg aldri gjort før. Det var bare sånn, jeg kunne plutselig plukke opp i andre verden hvor Gud var. Så tenkte jeg, det var jo interessant. Og så gikk jeg frem til en fyr der, og sa til han, hei, en av lederne der, så sa jeg til han, hei, du, jeg bare lurt på om, kan du be, jeg har så lyst på mer av Gud. Så gikk han til en av pastorene, jeg tror han var fra Imi-kirka, en av lederne derfra. Og så gikk jeg dit, og bare sto opp med han da. Han sto nede der i kjelleren der på Salemenighet. Og så sier han til meg, hva ønsker du bønn for? Så sier jeg navnet mitt, og så sier jeg, jo, jeg ønsker en hellig ånd. Jeg vil bli fylt med en hellig ånd. Jeg vil ha tungetale, og jeg vil ha profetisk gave, og jeg vil helbrede syke. Og så ser jeg på han. 17 år gammel gutt, og bare helt seriøst i blikket, bare. Bare liksom, du bare ser nesten som en sekkel, jeg bare er så sulten etter deg, jeg bare lengt, men man kan bare liksom se litt på meg at jeg var helt liksom desperat, jeg kom dit og bare, jeg vil ha det her, jeg går ikke før jeg får det, jeg forlater ikke Trondheim før jeg har fått den hellige ånd, jeg forlater ikke det bygget her før jeg har fått den hellige ånd, sånn var jeg var liksom helt på, det var helt ekstremt. Og så sier han til meg, ok, la oss ta en ting av gangen. Og så legger han en hand på brystkassa mi akkurat her. Jeg husker det var han la handa på meg akkurat her. Og så bare begynte han å be. Jeg husker ikke helt ordene som han ba. Men jeg skvatt til. For jeg hadde ikke forventet noe skulle skje. Og plutselig kjenner jeg en kraft av det høye av Gud. En strøm til å beskrive. Et lyd som fær inn i meg. Det fær inn i brystkassa mi. Det fær ned i beina mine. Inn i tærn. Opp i kneene. Opp i hofta. Inn i brystkassa igjen, og så går det ut i hendene mine her, inn i fingertuppene. Og så kjenner jeg at hendene mine åpner seg, og så strømmer det varme ut, og så strømmer det kraft ut av hendene mine. Og så begynner jeg å tale i tunga, så begynner jeg å si, shakarab, shikarababa, shandayarabababa, shakarabababa. Så sier han til meg, han er pastoren her, Daniel, Gud, jeg gir deg tungetale. Så ser jeg på han, så sier jeg til han, hæ?
Er du sikker? Er det her tungetalen som sier han? Ja, du har fått tungetalen her, du har fått det. Og jeg bare inni meg, jeg bare, ja. Jeg bare jublet hele meg. Jeg var bare så glad. Og så, ikke nok med at jeg fikk tungetalen, men jeg fikk jo gaven til helbred syke også. Jeg fikk den utrolige utrustningen som kom over meg, som jeg bare vandret inn i 10 år. Og jeg bare husker at jeg ble så fylt opp at jeg sjanglet nesten ikke ganger, for jeg var så fylt med Guds kraft. Og så var jeg fylt med glede, og jeg var så glad. Og jeg husker at dagen etterpå skulle jeg ta nattoget til Mo i Rana tilbake alene. Jeg gikk inn på nattoget, og jeg begynte å gå i gangene i toget, og så bag i tunge. Shakarabababa, shikarabababa. Og jeg var helt giret, jeg var helt i hundre. Jeg bag i tunge mens det gikk. Jeg gikk til og med inn på toalettet og låst meg, og så jeg på munnen min, og så sa jeg shakarabababa, shakarabababa. Jeg bare innså plutselig at bare, wow, jeg har fått det her. Jeg har fått en hellig hånd. Og så bare så jeg i speilet, ikke sant? Jeg kunne bare se at når jeg ba, ikke sant? Så jeg bare, jeg kunne se det her. Jeg var så giret, og jeg var så takknemlig. Og jeg husker jeg gikk i toget frem og tilbake, fra den ene siden til den andre siden. Gikk jeg frem og tilbake og ba i tunge. Det var ikke mye søvn den natta. Og jeg var så glad, så kom jeg tilbake til Mo i Rana. Og så leser jeg her i Apostlenes gjerninger, så leser jeg om det løftet som har hendt meg. Jeg husker jeg går til bestemoren min, min daværende bestemor Mari, som jeg har så kjær i hjertet mitt. Så går jeg til henne, og så forteller jeg til henne det her. Bestemor, se hva som har skjedd meg. Og så leste jeg til henne fra kapittel 2 i Apostlenes gjerninger, så leste jeg. Da pinsedagen var kommet, var de alle samlet på samme sted med samstemmen sin. Og plutselig kom det en lyd fra himmelen som en stormende mektig vind. Og den fylte hele huset der de satt. Så viste seg delte tunge for dem som av ild, og de satte seg på hver enkelt av dem. Og de ble alle fylt med en hellig ånd, og begynte å tale i andre tunger, alt etter som ånden ga dem å tale. Og så står det også videre her, fra profeten Joel, så står det her, at vers 17. Og det skal skje i de siste dager, sier Gud, jeg vil utøse min ånd over alt kjøtt. Deres sønner og deres døtre skal profetere. Deres unge menn skal se syner, deres gamle menn skal drømme drømmer. Og over mine slaver og over mine slavekvinner vil jeg utøse min ånd i de dager, og de skal profetere. Jeg vil gjøre under på himmelen der oppe, tegn på jorden der nede, blod og ild og røykskyer. Solen skal bli forvandlet til mørke og månen til blod. Før Herrens dag kommer den store herlige. Og det skal skje at hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Og det her han her har skjedd. For den hellige ånden har kommet over alle mennesker. Og han har lyst til å fylle deg opp. Så det her var min historie. Min erfaring med en hellig ånd. Jeg har hatt veldig mange møter med en hellig ånd. Så mange at jeg kan nesten ikke telle dem. Men jeg bare sier, den gangen jeg ble fylt med en hellig ånd, det glemmer jeg aldri. Det var som du hørte her, en dynamisk kraft som gikk inn i meg. Kroppen min ristet, og jeg har aldri vært den samme siden. Og etter det så bare begynte jeg å flyte i nådegavene. Jeg bare begynte å flyte, og så måtte jeg få opplæring i det og trening i det. Og etter det har jeg aldri vært den samme. Jeg ble en ny Daniel Haddal. Jeg gikk fra å være beskjeden, jeg gikk fra å være liksom helt rolig, til plutselig å bli sånn som jeg er nå per i dag. Halleluja, priset være Herren. Så Gud er god. Gud velsign deg som ser på. Må du bli fylt med en hellig ånd. Må du søke han. Må du etterjage han. Og bare søk han med hele ditt hjerte. Sånn at han bare kan fylle deg opp med kraft. Så jeg skal bare be for deg som ser på akkurat nå. Legg han på hjertet ditt. Kjære far, jeg takker deg for de som ser på herre. Jeg ber du skal fylle opp med enda mer herre. Hvis de har fått en hellig ånd over seg. Fyll dem opp enda mer. Nytt nivå herre. I Jesu navn. Hellig ånd, kom over dem. Fyll dem opp med kraft. Med styrke, med salvelse, med herlighet, med din godhet. Takk, Helligånd, for at du er med. Takk, Helligånd, for det du gjør. Kom med din herlighet, Herre. Takk, Jesus. Du er så god, Gud. I Jesu Kristi navn. Takk for at du er til stede. Takk, Helligånd. Amen. Tusen takk for at du tok deg tid til å se på det her. Gud velsign deg.